Satt av 4 timer og regn gjennom fjorårets, altså 2013, fjorårets hovedeksamen, og simuler at det en ordentlig eksamen. Når dere har gjort det, ta med dere besvarelsen på forelesningen tirsdag 25. november, så går vi gjennom hele eksamenen sammen. Og på forelesningen så kan vi da sette karakter på oss selv, altså dere setter karakter på dere selv og deres egen sensor. Så møte opp på tirsdagen, så gjør vi det, og alle som møter opp på tirsdagen, de får pepperkaka. Vi tar med den boksen her på tirsdagen, og så deler vi den. Da snakkes vi på tirsdagen.